Hei folkens, og velkommen til en ny episode av Oppdrag FUT. Vi har kommet til episode 11, som dere husker, så i episode 9 så kvalifiserte oss til da Weekend League, FUT Champions Weekend League. Mens episode 10 var da en livestream der vi spilte våre 6 første kamper i denne Weekend League-en. Som dere ser, så er det da spilt 6 kamper på høyre siden her. Vi har da resultatene 5-1 under den livestreamen, og vi går inn i 7. kamp da. Så i denne episoden her så kommer dere da til å se fra kamp nummer 7 frem til kamp nummer 16. Dere kommer da til å se 10 kamper, og resultatene og rank vil da oppdateres på skjermen underveis, sånn at både jeg og dere har kontroll på det underveis når kampene foregår da. Men vi vinner den første kampen vår her i episode 11. Vi går opp til resultatene 6-1, og jeg må bare si at starten på denne Weekend League-en her var rett og slett helt eventyrlig. Det var spilt 7 kamper, og vi hadde 6-1. Det var noe, det er faktisk noe av det bedre jeg hadde, til og med på main-accounten min. Så det var helt sånn uvirkelig, egentlig. Så kommer vi opp imot et litt rart lag nok en gang. Aubameyang her og Nangolan på veldig lav kjemi, samtidig som at vingene hennes hadde også veldig lav kjemi, og Kanté var heller ikke på full kjemi. Og da tar vi ledelsen ganske tidlig i kampen her, 15 minutter spill når André Herrera setter ballen i mål. Og vi skal også øke til 2-0 her. Musa klarer på et eller annet vis å få med seg ballen forbi mot seieren, eller mot keeper, og setter den ballen i mål til 2-0. Men vi gir oss ikke på 2-0 heller, vi vil trygge ledelsen vår enda mer. Fernandinho legger ballen til Lallana, så vi ruller opp på håndballvis ut til Musa, som setter ballen i mål, og da står det plutselig 3-0. Så vet jeg ikke helt hva motstanderen min holder på å gjøre, han har ikke lagt det fra seg kontrolleren eller gitt opp på noe som helst vis, men han begynner å skjerme ballen. Vi vinner ballen tilbake med Lallana, Musa med ballen her, drar seg tilbake forbi en spiller. Wilson stopper opp skjermet og spiller ballen ut til Fernandinho, som hamrer ballen i mål og til 4-0, og da var den kampen her så godt som avgjort. Og det er det siste scoringen, vi vinner 4-0 i kampen her, og vi går opp til 7 seire, som vi ser på grafen, også på høyre side der vi har 7-1. En helt sinnssyk start på denne Weekend League-en. Jeg bare ventet på at jeg skulle få mitt neste tap egentlig. Skjønte liksom ikke helt når det skulle komme, men her ser vi i hvert fall et nytt lag vi kommer opp imot, Premier League. Ikke sånn sinnssykt, veldig sånn standard OK. Mosseren min tar i hvert fall ledelsen her når det er spilt 9 minutter av kampen. Og for en av første gangene i weekenden her, så havner vi under ganske tidlig. Og ja, ting blir ikke bedre når forsvarsspillene mine holder på med dere der. Jeg tror det er Kurtzuma som skal dempe ballen, og han får en elendig touch, som gjør at motstanderen min kan bare plukke opp ballen og sette inn i mål. Men vi kjemper oss tilbake igjen i kampen. Her så slår vi gjennom til Mané. Jeg tror det var Walcott som slo inn ballen. Og så tar vi bare og chipper ballen over keeper. En nydelig avslutning av Mané, og vi reduserer til 1-2. Men vi skal også få til en utligning, faktisk. Vi spiller gjennom Walcott her. Så ikke helt hvem som spiller passningen, men vi drar oss forbi keeperen. Ballen settes i det åpne buret, og vi har plutselig utlignet i det 60. minutt. Veldig nært at Matip får blokka den her, men ballen sitter i mål. Og 5 minutter etterpå, vanvittig irriterende, motstanderen min skårer på corner. Altså, det er så typisk. Tvert du har fått kjempa deg inn og fått en utligning, så kommer motstanderen og så får den der drittskåringen der. Så vi ender opp med å tape. Jeg gikk bare inn og skulle se på den her i reprise, og så, hva er det Kurtzuma holder på med? Det er en elendig touch, og det ble på en måte litt sånn avgjørende i kampen her da, og det er veldig irriterende. Men da får vi plutselig et nytt tap. Jeg tror ikke, jo, der plutselig kom det opp på 7-2. Så da får vi et nytt tap, dessverre. Men da får vi bare bounce tilbake igjen og prøve å vinne en ny kamp. Vi kommer opp imot et veldig sterkt lag, veldig mange informs. Vi tar i hvert fall ledelsen, Wilson her. Altså, nå skal jeg forklare dere hva som skjer i situasjonen her. Altså, først og fremst, det er et sinnssykt mål. Rett og slett sinnssykt. Vi skal se på reprisen hva som skjer her, og jeg skal forklare. For at jeg spiller ballen gjennom til Wilson her, jeg tror jeg kommer til å miste den, så jeg trykker på runding for å takle, og da registrerer jeg det som skudd, og jeg bare kjapper meg og vrir stikken mot målet, og på et eller annet vis så klarer jeg rett og slett å score. Helt sinnssykt. Ja. Et sinnssykt mål vi skåret, men så klarer vi å rote til forsvar, vi gir ballen til en, og ja, rett og slett en gigantisk feil av meg.
Men vi, ikke så lenge etterpå faktisk, så får vi denne muligheten som vi er iskald, legger ballen over til Musa og tar den enkle finishen i stedet. Så da går vi opp ledelsen til 1-2. Vi vil sette spikeren i kista her i det 80. minutt. Fernandinho her legger ballen over til Musa, iskaldt gjort, og vi setter inn 3-1 her da. Og det skal ikke være den siste, for Tomas Hermin får inn en redusering helt på slutten. Vet ikke hva som skjer i det hele tatt, og jeg må innrømme at jeg ble litt nervøs, men dommeren blæser kampen like etterpå, og da går vi opp til ranken sølv 3 med 8 seire, 2 tap. Og så vi har fortsatt gjort det vanvittig bra, altså det her er en av de sykeste startene jeg har hatt til noen weekend league noen gang. Så vi kommer opp mot et nytt lag her, også her ganske mange informs, Jesus, Walcott, Eriksen, Lallana, veldig godt lag ellers også. Så det var liksom, vi begynte å møte litt gode lag etter hvert da, vi møtte ganske dårlige lag i starten, men her møtte vi et virkelig godt lag, og Gray stepper opp til utfordringen og hamrer inn ballen der, tvellinger inn, en fantastisk fin scoring. Og vi tar en veldig viktig ledelse i kampen her, det blir da bare 1-0, vi vinner kampen, veldig, veldig fornøyd med det, og da går vi opp til 9 seire, vi har 2 tap, vi er fortsatt på sølv 3, men vi er på full fart oppover mot gull, som har vært veldig flott å få i sin første weekend league. Men vi kommer i hvert fall opp imot det laget her, meget godt lag, veldig gode spillere, det eneste som er litt sånn utradisjonelt, det er kanskje Mata og Monreal, men borte fra det, et veldig, veldig godt lag. Vi tar hvert fall ledelsen her, Wilson med ballen er kald og rolig rett og slett, og bare legger ballen til Musa som drar tunnel på Courtois, tror jeg, og en veldig viktig scoring her, fordi at det blir bare 1-0. Og det som var bra med starten på weekendligen her, i det vi går opp til 10 seire, var at altså jeg har spilt veldig mange jevne kamper, men jeg klarte alltid å vippe det i mitt favor, som var veldig sånn overraskende i forhold til spillet mitt. Men vi kommer opp imot et nytt lag her, Player of the Month, Dele Alli og Son, Inform Reed, som er veldig bra. Men noen gang så tar vi ledelsen i starten av kampen her, Walcott spilles gjennom her, bøttene redder, men vi er veldig tålmodige og holder opp trykket. Mani her med ballen, drar av en motstander og bare hamrer ballen bort til lengste med venstrefoten sin. Så det her var liksom gjennomgangsmelodien til, til starten på den weekendlingen her, der jeg var så kald og rolig i det oppbyggende spillet mitt, og selv om liksom motstanderen min kanskje lå defensivt, så tok jeg meg tida til å komme til skikkelige muligheter. Jeg skapte ikke så veldig mange sjanser i kampene, men hver gang jeg skapte noe så var det alene mot keeper, eller det var sånn 100% muligheter. Så jeg spilte veldig, veldig bra i weekendlingen her, i hvert fall i starten, de 10 første kampene, som noe etter hvert skal skje da. Så vi går opp til 11 seire, vi går opp til ranken sølv 2, og vi har fortsatt bare 2 tap. Altså, jeg satt bare og ristet på hodet, hva er det som skjer? Jeg klarer ikke å tape akkurat nå. Så vi kommer opp imot det laget her, og en ting jeg la merke det var at jeg kom opp veldig ofte mot Inform Grey i den weekendlingen her. Jeg vet ikke om dere har merket det, men jeg føler jeg får komme opp mot Inform Grey hver eneste kamp nesten. Men her så ble det litt sånn rart mål. En av spillerne hans ligger ned skadet, som ikke får til å presse meg selvfølgelig, for at den ligger på bakken. Og da benytter vi oss bare av å skyte en ballen i mål. Og denne kampen ble startet med 2 langskudd som går i mål. Her var det Ander Herrera. Veldig fin skudd der han bare skjermer bort motstanderen, og så bare tar han seg tida til å blæse den ballen opp i høyre hjørne. Men vi er ikke ferdige på 2-0. Her så gjør Musa en veldig fin jobb før han da til slutt spiller Herrera som setter ballen i mål. Og Herrera skårer 2 mål i kampen her. Veldig, veldig bra. Og 3-0 blir sluttresultatet fordi motstanderen min velger da å ragequitte. Veldig, veldig godt fornøyd med kampen her. Solid kamp. Og vi går opp til 12 seire. Vi har fortsatt bare 2 tap. Jeg vet ikke hva som skjedde med meg. Jeg begynte plutselig å spille så sykt bra FIFA. Men vi kommer opp mot en ny motstander, og det her er noe av det sykeste laget jeg kom opp i den weeklingen her, i hvert fall på Roto Glory-brukeren min. Og jeg må innrømme at jeg trengte før kampen her, nå kommer faktisk tape. Nå kan jeg fort igjen tape igjen, men vi tar uansett ledelsen i det 30. her med da Andrew Gray. Men vi legger også på til 2-0. Herrera spiller til Gray, Gray ut til Mané, som er alene mot keeper, og setter ballen iskaldt ned i venstre hjørne, og
Jeg var helt i sjokk når jeg ledde 2-0 mot denne motseieren her. Men han skal komme tilbake med en scoring her, veldig mot slutten av kampen. Jeg vet ikke hvordan han kommer til muligheten her. Martial gjør noe sånn Michael Jackson moonwalk-greier med ballen, kommer seg forbi en av spillene mine og er veldig klinisk avslutning her. Men heldigvis så klarer vi å ri av stormen. Vi vinner denne kampen 2-1, og vi går opp til 13 seier. En seier til i... Altså, vi har en kamp igjen nå, tror jeg. Jeg tror vi har spilt 9 i denne videoen her nå. Så vi har muligheten til å gå opp til sølv 1 hvis vi vinner den siste kampen her. Da har vi kommet opp imot et helt OK-lag, egentlig. Ikke sånn veldig ekstraordinært, men et helt OK-lag. Vi tar uansett ledelsen. Wilson her. Jeg må innrømme. Det der er tidenes AIDS-mål. Men i Weekend League så tar du det du får, og... Men jeg fikk en sånn vond følelse inni meg når jeg skårer et sånn nærmål også, for det der skal nesten ikke skje. Men vi kjører på i starten av kampen her. Det er bare spilt 10 minutter her, når vi faktisk går opp i ledelsen 2-0. Der ser dere hvor tålmodig jeg er i spillet mitt. Jeg tar ikke sjansene, med mindre det er nesten 100% sjanser. Og da valgte Mozart min og Rage Quitter. Vi går opp til 14 seier. Sølv 1, vi har 14 seier, 2 tap i vår første Weekend League på Road to Glory, brukeren. Det er faktisk helt, helt sykt. Så det her var de 10 kampene. Det kommer da en ny episode i morgen med 10 nye kamper. Håper dere ser frem til det. Ja, det blir spennende å se videre hvordan vi kommer til å gjøre det. Men det er besluttet på den her. Legg en like hvis du likte den. Abonner hvis du er ny til kanalen min. Så snakkes vi igjen senere. Ha en fin av videre. Ha det bra.